Det finnes et falskt bilde av Israel. 2 av 10 nordmenn tror at så lenge staten Israel finnes, kan det ikke bli fred. 3 av 10 nordmenn tror at Israel behandler palestinerne like ille som jødene ble behandlet under 2. verdenskrig. MIFs nye bok forteller hvordan mediene og skolebøkene har skapt disse misoppfatningene. Boken «Det falske bildet av Israel» er som et knytteneveslag mot medieverdens selvbilde, skriver journalist og forfatter Alf R. Jacobsen i forordet. Gå til miff.no og velg bøker i toppmenyen for å bestille nå. Du kan også bestille med å sende kodeord «bildet» med SMS til 2160. 398 kroner, inklusiv porto.